president. Norge er blant de landene i verden som bidrar mest med, nest i hvert fall, blant de som bidrar mest med internasjonal utviklingshjelp. Og selv om vi har tallfestet et prosentmål for hvor mye vi skal bruke på bistand, så må ikke det være beskyttet mot ettersyn. Og derfor det er alvorlig da å lese at Utenriksdepartementet og Norad har brukt 11 millioner kroner på en resultatportal hvor det knapt er mulig å finne resultat. Arbeidet med resultatportalen ble startet da Høyre hadde utviklingsministeren, og et velfungerende informasjonsverktøy om bruken av bistandsmidler er viktig, president, for at regjering, befolkningen og også pressen skal vurdere om vi oppnår det vi ønsker med innsatsen. Og president, hvordan har statsråden fulgt opp arbeidet med resultatportalen de siste to årene? Statsråd Tvinnereim. Takk for et viktig spørsmål. Det er avgjørende for tilliten til norsk bistand at man kan lett få tilgang på resultater av bistanden. Og derfor var dette initiativet reist fra den forrige regjering. Det har, som dessverre ofte viser seg i den type IT-prosjekter, vist seg å være mer komplekst og krevende enn man i utgangspunktet trodde. Derfor har vi ikke oppnådd enda de resultatene vi håpet på. Noen prosjekter ligger ute med konkrete resultater. Mange gjør det ikke. Derfor må vi tenke nytt på hvordan denne portalen implementeres, og jeg tror vi må kanskje redusere kravene til rent kvalitative resultatpresentasjoner, unnskyld, kvantitative, og ha mer fokus på kvalitative og deskriptive beskrivelser. Men intensjonen deles til fulle. Det er viktig å formidle resultater av bistand. Skal jeg? Ja, takk, president. For å si det på Østfolk, 11 millioner er ille dyrt uten at vi får de resultatene som vi skal ha, som statsråden sier, og brukt to år på ikke å få de resultatene. Man kan alltid få det på de kvantitative, men de kvalitative, altså hva er resultatene av vår utviklingshjelp og bistand, er det som er interessant for folks skattepenger. Mange sliter i hverdagen nå, og da er det viktig at vi bruker midlene godt på alle måter, og at vi oppnår de resultatene som er tiltenkt. Og statsråden skylder på IT og en del teknologiske løsninger, men på to år burde det være mulig. Så spørsmålet nå, president, er jo hvordan vil statsråden nå sikre at regjeringen har et verktøy som sikrer åpenhet om resultater og pengebruken i bistand? Altså Tindrei. Jeg er enig i at dette er ille dyrt, og jeg er ikke fornøyd når jeg ser denne type pengebruk. Og så tror jeg nok at deler av dette uføret skyldes at mine forgjengere undervurderte kompleksiteten da de budsjetterte for dette nye prosjektet. Derfor har jeg sagt at jeg ønsker å være svært restriktiv med pengebruk på nye digitale løsninger knyttet til dette. Vi får finne alternative måter å presentere resultater inn i plattformen på, uten å sette i gang med nye digitale prosjekter som vi ikke har garanti for vil lykkes.